Hei, hei, alle vakre, vakre mennesker. I dag skal jeg reise helt opp til Evje for å møte topploggeren Carla Cheese Bradley. Ja, det er meg. Ja, og det er faktisk ikke bølgen og boy her. Så vi var på Pernille, og så spiste vi sushi sammen med gode venninne. Mange gode venninne. Og i dag så har vi faktisk sydd på kompresjonstights. For det er Carly T, hun er veldig god på sånn der stikk-sting. Og det er veldig sånn heftig da for tiden. Jeg liker å brodere. Ja, veldig god med de der kludene og sånn. Nå skal Carly T fortelle hva vi har, for vi har en treat til dykken i dag. Til dykken, vakre menneske. Hva er det, Carly T? Vi har en treat. Ja. Vi har goodiebag. Goodiebag? Ja. Ja. Her har vi en goodiebag. En goodiebag. Den kan du holde. Den skal jeg holde. For vi trekker en tilfeldig vakker, vakker menneske som vil lese denne bloggen her. Og dere skal få en goodiebag, og den skal vi fylle med masse fine ting. Skohorn for eksempel. Det er greit når du skal bruke pumps. Og så... Så har vi nå fått sånne lekkere, lekkere sko fra Bølgen og Møy. Og det er sånne sko i størrelse 56, som er himla gode å gå på når vi skal gå på platting. Og de skal vi ha opp i goodiebaggen. Og det er ikke nok med det vakre, vakre menneske. Nei, det er ikke klister. Dette her er sånn trimstrikk som du kan gjøre mens du tar squats. What? Og det har jeg gjort på Solsiden treningssenter før jeg jogger helt opp til Evje for å møte Carly T. Ja. Og de skal være oppe i goodiebaggen. Du, har du teipen hos deg? Jeg vet ikke. Nei. Så, hvis du er heldig å dra med den ketchup-teip fra byen, etter du har vært på Bølgen og Møy og spist sushi og drikket pink champagne, se med denne massasjekula som du kan bruke, og den skal vi faktisk ha opp i goodiebaggen. Og du ikke tror vel at vi har blitt helt gale nå? Helt gale? Det er noen sånn kunstige DVD-er. Er det Blu-ray? Nei, det er DVD, men det er høyoppløselige. Det er nesten full HD. Bare vaske deg med klorin, så blir det så finart. Ja, det er viktig. Ja. Da blir jeg kunstig. Ja. Dette her er Vidar Bø, som har Crew Workout. Og den skal vi ha opp i goodiebaggen. Ikke nok med det. Se på han kunstige mannen der. Han er kjekk. Han ligner på han mannen med hjemme i går. Ja. Og den skal vi ha opp i goodiebaggen. Alle vakre mennesker, vi ble avbrutt. Det var en fugl som satt på fiberkabelen, så vi må ta oss og filme siste del på nytt igjen. Ja. Og det var denne goodiebaggen da, som vi begynte med. Og for det, se her, det er sånn aerobics. Og det ligner på han med det mer feil fra byen i går. Roger. Den skal vi opp i goodiebaggen. Og så... For de som er litt mer sånn på det, så har vi jo aerobik for dame. Og der ser du, hun er veldig fit. Og det er viktig. Hun har tatt squats. Ass to the grass! Ass to the grass! Den skal vi opp i goodiebaggen. Vidar Bø tror jeg vi viste i sted, men her er han i hvert fall igjen. Åh, du ikke tror vel vi har blitt helt gale nå her. Helt gale. Men her er du aerobik for stiff nipples. Aerobik i kjølerom for å fryse ned cellulitene. Det er så kunstig. Og ikke nok med det. Første premie, det er dette. Andre premie. De vinner faktisk en date med meg på Bølgen og Møy. Men ikke nok med det. Tredje premie. De vinner et kurs i stikksyn med Carly for å sy kompresjonsteit. Og kniplinger. Og knipling i knuta. Og vet du ikke, da er det bare like å kommentere. Nå skal vi bli dritafulle! Ha det!